Ja, Far i himmelen, vi takker deg for at vi kan vende oss til deg igjen. Og du står der med åpne armer bestandig og ønsker alltid å ha kontakt med oss. Må du hjelpe oss å alltid ha deg i tanke og spørre deg om råd, om hjelp, om veiledning. Vi trenger deg hvert sekund av dagen, Herre. Vi takker deg at når du tillater ting i våre liv, så er det for at du ønsker å lære oss noe fint. Hjelp oss å ikke være som israelittene som hele tiden klaget, og så opplevde de ditt mirakel, og så klagde dem igjen, og så fram og tilbake. Men hjelp oss til å takke deg under alle omstendigheter. Nå takker vi deg da for at du vil være nær oss, Terje, som skal lede ut i dag, og at du vil hjelpe oss her og fylle oss med din hellige ånd, og at vi alle må bli velsignet av deg. I Jesu navn. Amen. Ja, men da er vi jo glad da, Terje, for at du har sagt ja til å lede ut i dag. Ja. Og da er det din. Ja, det som jeg tenkte å liksom, som et tema som i dag, det var hvile og fred i en stormfull verden. Viktig tema. Og jeg har jeg tenkte også å lede ut med noen vers, og noen, så har jeg også et sitat fra Veien til Kristus. Tenkte vi å åpne med Johannes kapittel 14, vers 27. Det sier sånn: Fred etterlater jeg dere, min fred gir jeg dere, ikke som verden gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes, og la heller ikke gripes av frykt. Og han sier også i vers 1, la ikke deres hjerte forferdes, tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom, hvis ikke vil jeg ha sagt det, at jeg går til for å gjøre stand et sted for dere. Og dette er det som løfte, som et løfte som vi ber oss gjennom dette. De tingene som vi opplever, møter i verden. Og han har jo sagt at han vil, at han går med oss i det vi møter. Så tenkte jeg også å lese Matteus 11:28-29. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg skal gi dere hvile. Ta mitt åk, så sier han videre, ta mitt åk på dere og lær av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjerte, og dere skal finne hvile for sjelene deres. Så her er det litt noe som ser ut som et paradoks, at vi skal ta på oss hans åk, vet du, som er, og så skal vi få hvile. Og da tenkte jeg også å lese noe fra Veien til Kristus. Men Terje, hva tenker du om det som du tok opp der? Hva betyr det at vi skal ta på oss åket, og så får vi hvile, som du sa, det var et paradoks? Ja, nei, det er det jeg har tenkt oss å lese nå. Ok. Ja. Skal vi se. Da tenkte jeg å lese fra vers 73, det er fra kapittel 8. Kapittel 8 i Veien til Kristus, det heter Kristelig vekst, og det er på side 73 i den versjonen jeg leser fra. Jesus sier, bli i meg. Disse ord betegner hvile, fasthet og tillit. Hans innbydelse er også, kom til meg, så vil jeg gi dere hvile. Salmisten gir uttrykk for denne samme tanken. Vær stille for Herren og vent på han. Og Jesus i Isaiah erklærer, i stillhet og tillit skal deres styrke være. Denne hvilen finner ikke i uvirksomhet, for i frelserens innbydelse er løftet om hvile knyttet til oppfordringen om arbeid. Ta mitt åk på dere, og dere skal finne hvile.
det menneske som hviler fullkomment i Kristus, vil være mest iherdig i virksomhet i arbeidet for ham. Så det utdyper jo det utdyper jo det som det verset der sier. Og så vil jeg videre, og så har vi i Jesaja 48:18. Og det sier, jeg begynner i vers 17, så sier Herren din forløser, Israels hellige, jeg er Herren din Gud, som lærer deg det som er til gagn, som leder deg på veien du skal gå. Om du bare hadde lyttet til mine bud, da skulle du hatt fred som floden, og din rettferdighet skulle bli som bølgene på havet. Ja. Hvis jeg kan dele en erfaring i det du sier nå, Terje, jeg husker da jeg jobbet på Fredheim, så hvis jeg var hjemme hos meg selv, og så kunne jeg kjenne at det var en sånn skikkelig åndelig kamp om et eller annet, og så kunne jeg gå opp og tenke, nei, nå går jeg opp og snakker med noen pasienter, og da kom gleden, og da kom freden, for da sluttet det noen å plage meg, og så får jeg jo håpe at jeg var til velsignelse for de som jeg snakket med da. Så jeg husker jo, du snakket vel om det også sist gang, Ellen, at for å komme liksom vekk fra ja. Kampene du gikk gjennom, så ba du Gud om hjelp til å vite hvem kan jeg være til velsignelse for? Ja, ja. Vi ser deg ikke. Nei. Nei. Jeg er ikke så mye å se på i dag. Ok. Ja, vi ser deg i troen. Ja. Ja, dette her med hvilen, hvordan kan vi hele tiden ha den hvilen og freden som Jesus snakker om? Går det an? Ja og nei. Ja og nei? Ja. Det er ikke så lett å forklare. Men du kan ha en sånn ro inn i deg, selv om det blåser rundt deg. Ja. Ja. Altså i overført betydning. Mm. For hvis du vet at du har din sak oppgjort med Gud, og du vet du står i det, så kan du ha en ro inden i dig. Det har jeg erfart mange gange, og næsten hver dag. Så selv om følelsen er her eller der, så kan man likevel ha en, man må ikke se på følelsen. Det er så lett for oss å se på følelsen, for å hvile i den troen. Man kan jo hvile i troen, men samtidig at det raser litt sånn inntil. Ja. Da sier jeg at, Gud, det er bare du som kan ta vekk den rasegreia inni meg, for jeg kan ikke gjøre det selv, men du kan gjøre det, så jeg får bare være stille og vente på deg, som Terje leste. Ja. Men så synes jeg også det dere snakket om da, jeg tror det med å flytte blikket ut noen ganger, ikke sant, og se på de som er rundt deg, jeg tror jeg har ment det, det har jeg erfart selv også. Og så synes jeg det var litt fint å gå bare til verset før Terje der, så da i 17, profeten Jesaja 17, for det der synes jeg egentlig 48:17, ja, at Gud sier noe av det samme. Så sier Herren din forløser, Israels hellige, jeg er Herren, din Gud, som lærer deg det som er til gagn, som leder deg på veien du skal gå. Så tenkte jeg opp imot dette her med da, og så kommer det, ikke sant, om du bare hadde lyttet til mine bud. Så jeg synes i 17 at han på en måte sier da at hvis du er urolig, og du kanskje ikke har det noe bra, men hvis jeg får lære deg, det som gagner deg nå, ikke sant? Hvis du lytter til meg, og så hører min stemme, og så faktisk gjør etter mine ord, som da for eksempel ville være da, å lede Eva til Fredheim, når hun hadde det vanskelig hjemme, og seg selv. Så det var bare en sånn. Og jeg må jo fortelle det at det her på, hvilken dag, ja, i hvert fall en dag denne uka, så skulle vi, nå er det ikke alle her som vet at en gjeng av oss skal til Texas da, men vi skal nå til Texas på et helsesenter.
Og så skulle vi ordne med billettene, og så stansa banken meg. Og det var altså så styrete, så vi holdt på fra 8 til 11 med det der. Da var jeg helt surr i hodet, ja. Altså jeg var så sliten av å krangle, ikke krangle, men jeg skulle svare på en masse spørsmål. Altså fordi at det er så mye kjeltringer ute, så vi blir jo nesten sett på som kjeltringer når man skal overføre til penger til og med bare til folk i Norge. Så, men i hvert fall så skulle jeg da gå en tur da. Og så kommer det en blid jente mot meg, så sier jeg, nei, så hyggelig å møte en som er så blid, sier jeg. Og så spør jeg henne, går du på Mattesandskolen? Og så hørte hun at jeg sa, hvor gammel er du? Det var jo helt merkelig. Og da tok jeg opp en sånn liten bokmerke hvor det står den store striden.no. Så sier jeg, vet du hva, sier jeg, da jeg var på din alder, jeg var 25 år. Så begynte jeg å lese denne boka her, og vet du hva? Foreldrene mine trodde jeg var helt, at jeg stod opp klokka 5 og begynte å lese. Så, men den boka har gitt meg så mye, så den vil du bli velsignet av å lese. Å, tusen takk. Og så spurte jeg om en god i nærheten, da, og så sier hun, nei, jeg er å besøke foreldrene mine. Ja, ja, så gikk vi fra hverandre. Og så møtte jeg henne på tilbakeveien, og så sier hun, da har hun jo sett at det er kristne da, en kristenbok, ikke sant? Og så sier hun, jeg har blitt så skeptisk fordi at jeg har vært borte i hypnose. Så sier hun, ja, det må du holde deg langt borte fra, sier jeg, det er ikke bra. Og så har jeg forstått at yoga, det er heller ikke bra, sier hun. Nei, men så fint at du er så våken og setter deg inn i sånne ting, sier jeg. Og så begynte hun og spurte om hun holdt på med å var innenfor helse, og jeg begynte å snakke om Fredheim, og så sier hun igjen, vet du hva, jeg sliter med noe inni meg. Og så sa jeg, vet du hva, jeg har så lyst til å gi deg en klem, jeg sa, så jeg tok rundt henne, så sa jeg, vet du hva, sa jeg, samme hva vi sliter med, så kan Gud sette deg fri fra det, sa jeg. Han er nær oss bestandig, han er så glad i oss, sa jeg. Og så sier jeg skal be for deg. Og så sier hun, jeg skal be for deg også. Ja, tusen takk, sa jeg. Og så fikk jeg, så fortalte jeg om Zoom-rommet vårt da. Så jeg fikk e-mailadressen hennes, så nå har jeg skrevet til henne. Og så når vi skulle gå da, så sier jeg, ha det bra. Og så tok hun henne sånn også, ha det bra. Så det var en sånn fin erfaring når jeg hadde gått gjennom denne raseriet, ikke raseriet da, men denne her, ja, at jeg kjempet med banken da, for å få overført disse pengene. Så noen ganger så tillater Gud vanskeligheter, og så kommer han med en dobbelt velsignelse etterpå. Og det har jeg sett så mange ganger. Vet ikke om dere også har erfart det? Jo, jeg hadde en litt, sånn, litt god del bilder, men det var liknende på jobben da. Og det var egentlig en ganske banal sak, vet du, vi skulle bestille ikke en PC, men noe som er bare en slags terminal da, til fabrikksystemene da, og så gikk jeg inn på den siden, vet du, det er jo portalen som jeg har satt opp for å bestille dette. Og det var jo Dell var det der vi bestilte det fra, og så jeg satte det i bestilling, for det var en dingsvett på jobben som hadde sluttet å fungere skikkelig, og det var veldig mye styr med den, og den var jo så gammel at den var utslitt. Og så, men så etter hvert, vet du, så ble det ordren kansulert. Jeg spurte hvorfor. Jo, det var, da var det at hun hadde sjekket med henne på sentralt, vet du, og den var ikke, den hadde bestemt at den ikke var godkjent. Og derfor, vet du, så ble det mye frem og tilbake, vet du, og det ble ganske, så det ble litt sånn, det best, jeg følte at det ble en litt sånn amper veksling frem og tilbake. Og så, jo, det endte jo at vi ikke kom til noen vei, men hvis du så kunne bestille den et annet sted da. Og så sa jeg bare så slett, jeg skrev til henne da, at jeg er lei for at
at det ble litt ampert her, men du gjorde det som stod i de bak, skrev jeg. Og så ønsker jeg henne fortsatt fin dag, vet du. Og så fikk jeg en fin svar tilbake igjen. Amen. Ja. Ja, da satt du igjen med gode tanker og følelser. Det er godt ja. Å ha en sånn positiv avslutning, for da har man det bedre selv også. Ja. Ja, Bjørn, har du noen sånne erfaringer at det har rørt, og det har vært skikkelig storm, og så etter stormen så kommer Gud med en dobbelt velsignelse? Jeg kan ikke komme på akkurat den episoden nå som vi har hatt det sånn. Eller det har jeg jo sikkert hatt mange av. Men det er jo så utrolig godt da også ha storm, stor eller liten. Og hvis det har vært en storm i ekteskapet, for å si det sånn, eller hvis det er uavgjorte ting, og at man da kan vite at det er en Gud som hører begge, da, og som kan, også når jeg har lagt, når vi har versjonen, så vi har lagt det frem i bønnen, og med Gud så er det en tredjepart der som er med oss og legger sin hånd på det, da. Det er ikke bare det at man har vært hos en psykolog og fått hjelp, men man har faktisk med en tredjepart her som har skapt oss og som setter pris på at vi kommer til han med alle våre ting, da. Så jeg er glad for det at vi har, for jeg tror at alle, jeg tror ikke det finnes, det er noen som til og med ekteskap som er, det er helt uten gnisninger, liksom. Det er, de har aldri løftet røsten mot hverandre. Og da, altså, så det, man stiller seg jo spørsmålet om ja vel, hvem av dere er det som har lagt seg så fullstendig under den andre og så flat at det ikke er noe, altså hva har skjedd på en måte? Ja, det virker ikke helt naturlig da, så det har jo vært noen episoder og litt nisninger, vi har jo litt forskjellig bakgrunn, jeg og Hege, og vi må diskutere ting og Så det er ikke bare den medmenneskelige da, men og Hege er veldig flink til å strekke ut hånda av personen og bære den som da, når det er ufred, så er hun den som først tvinger jeg gjennom en løsning på det da. Så ære henne, jeg ærer henne for det. Så det er ikke mye, så, men nå er det sånn at vi, når det skjer, så har hun i hvert fall i historien vår vært den som har vært mest ivrig da. Og da synes jeg det er godt at det ikke bare dreier seg om en eller annen psykolog eller et eller annet hjelp, altså også mellom, men at det vite at Gud er der da, og at man kan legge ting da, altså den fred som det var, altså den fred som, ikke den fred som denne verden gir, men den fred som kommer fra Gud da, fra det å tjene han og vite at jeg er sett og jeg er hørt og jeg er tatt vare på av en skaper, han som jeg en dag skal gi mitt liv, som jeg en dag skal ta imot for jeg reiser meg opp inn til evig hvile. Så med akkurat det med åket da, så tenker jeg, altså ta mitt åk, altså forklart, det åket som er i verden med alle de, ja, konkurransepreget hverdagen som er der ute da. Uansett så er det jo liksom på en måte en slags konkurranse. Om du er på jobb eller og det er ditt og du datt og du sammenligner deg og alle sånne ting. Og vi når på en måte aldri opp. Vi blir hverken gode nok for oss selv eller for andre eller for noen kanskje. Men det å da ha fullstendig fred i at jeg er godtatt av Gud da. Det, uansett hva andre måtte si, det synes jeg er helt fantastisk. Men altså, ta mitt åk på, og da prøver jeg liksom å tenke liksom, mitt åk, altså hans åk, da, det er jo for det første at jeg skal legge av meg mine ting her i livet, da, og at han skal bli mer og mer synlig i mitt liv. Da. Og det er jo ikke tungt å bære, sies det, så ja, det er jo, når vi overgir våre liv, så er det ikke lenger jeg, og vi overlater ting til han. Det er jo fantastisk, så
Men jeg tror også at det er fantastisk å være. Vi er jo ikke ute på evangelisering og ute på sånne outreach og sånn hele tiden. Vi har jo hverdagslige vanlige liv. Vi går på jobb og vi møter dagens utfordringer. Det er jo livet til de fleste av oss, vil jeg tro. Så vi går jo ikke rundt på en... Vi er jo ikke der ute og vandrer og bare lever i spissen for et eller annet felttog, et eller annet sted. Vi lever jo i hverdagen. Sånn sett så, men det hjelper jo veldig da å holde seg nær til Guds ord og stadig bli forfrisket av hva Guds ord har å tilby oss. Det tror jeg det gjør uansett. Så neida, nå fikk jeg snakke litt, så ja, men det er bra. Jeg har lyst til å spørre Hege, tror du det at vi er sikkert forskjellige, altså kanskje et dumt spørsmål også, men Hege, tror du vi er sånn, vi greier ikke å gå og at det gnager hvis det er noe spesielt til ektefellen? Altså, vi vil heller prate ut om det, mens kanskje dere mannfolk, Bjørn, er litt mer sånn, jeg vet ikke hva, hvordan det, for jeg vet ikke hvordan dere tenker, men tror du det, at vi er litt mer sånn, vi må snakke ut om ting? Det er jo veldig ofte sånn, kanskje, så selv om ikke man skal plassere veldig sånn stereotypier, så er det vel ofte sånn at vi kvinner, vi kjenner at det er vanskelig for oss å gå, ikke sant, i det, hvis det er noe som ligger der. Og da kan jo det være på en måte i seg selv en trigger, fordi at mannen kanskje bare orker ikke, kanskje, å forholde seg til det, og må det være så mye pjatt og når ting er vanskelig. Mens kvinnen nettopp da, nei, men vi må jo bare gjennom dette her på en måte. Det er nok kanskje min erfaring og min opplevelse. Og så føler jeg på en måte at jeg tror at det er på en måte Guds gave i ekteskapet, at han har lagt det ned i kvinnen, fordi det kommer så tydelig frem i Bibelen at vi skal leve i forsoning, vi skal leve i tilgivelse, vi skal på en måte etterjage og ha Guds fred. Hvordan kan vi ha Guds fred hvis det er ufred i mellom, ikke sant? Vi er jo, ekteskapet er jo hjørnesteinen til Gud. Sånn at det er så utrolig viktig, og hvordan det videre da får dårlig frukt, ikke sant, i forhold til barn og det som er, det lager dårlig stemning. Så hvor viktig er ikke det at vi nettopp går til Herren da og bare, Gud, du er lim i vår relasjon, den tretvinnede tråden. Så det å ydmyke seg da, og på en måte ikke tenke at, nei, men nå er det jo, ikke jeg som skal krype, ikke sant? Men faktisk da bare, vet du hva, jeg vil ha det i orden, ja. Med min kjære, for at da har jeg det i orden med min frelser. Og det er jo kjempeviktig. Ja. Og så tenker jeg at både når det gjelder ektefelle, eller hvem det enn er som man skal snakke ut med, da, hvis det er et eller annet, at man først ber Gud om hjelp til å tenke på noe som er positivt med den andre personen. Akkurat som Jesus snakket i de fleste menigheter i åpenbaringen, så sier han først noe positivt, og så sier han at dette her må dere rette på. Og sånn er det, men når vi sier sånn noe positivt først til hverandre, så greier vi lettere å ta en tilrettevisning, eller noe vi har reagert på, et eller annet sånt. Det er i hvert fall sånn jeg opplever det, da. Ja, det var nok veldig riktig. Nei, jeg tror nok at det er riktig, vi skal ikke generalisere for mye, men at menn har mer tjukkhuda, og at det er lettere for å, ja, selv om det er følelser her, da, så blir det dessverre stablet litt ned da, og pakket bort. Og kanskje det er derfor vi trenger kvinnen da, for å få lure det fram da, og få ut hva det egentlig dreier seg om. Så at vi er jo litt mer direkte på, og mer krigerske, og er skapt for å ut der og krige og bekjempe og herje og sånn. Og så det er klart at det er en balansegang her, og derfor så er kvinnen da Guds hjelpemiddel i ekteskapet for å få fram alt av ydmykhet og ømhet i mannen også da. Jeg har en erfaring som jeg gjerne kan dele. Ja. Og det var på noen år siden, vet du, så var det konflikt mellom to personer som jeg har mye kontakt med da. Og jeg skal ikke gå inn på detaljene, men i hvert fall så var det
at det ble ganske sterk episode med ganske sterk verbal utblåsing da. Mm. Og sikkert på grunn av at ting hadde gått, blitt bygd seg opp. Og det medførte at det var det, at det ble et ble ganske vond stemning. Og så kort etter så flyttet den ene personen vekk og flyttet til et annet sted for en god stund. Ble situasjonen sånn i noen år uten at det noe skjedde, inntil at det var kom en tredje person og så brakte opp den episoden for meg på en sabbat. Og jeg opplevde situasjonen veldig vondt, fordi at jeg, uansett hva jeg ville sagt, hvis jeg tok kontakt med den ene eller den andre, så ville det gå galt av sted. Det skjedde jeg, så jeg hadde ikke noe annet. Annen måte å gjøre det, bare legge hele saken frem for Gud og be om at de som er involvert i denne saken kan kunne snakke med, ut med hverandre. Mm-hmm. Og akkurat flere så jeg, hvis det skjedde, så var det et under. Og så var det i slutten av juni dette året. Da var jeg helg da jeg fikk kraftig influensa. Og den søndagen så ringte hun ene til meg og så sa at da hadde hun kommet inn og bedt om unnskyldning, og så hun, den som var tredje person, hadde også kommet inn og så hadde de snakket med hverandre. Amen. Det var et skikkelig bønnesvar. Vi har ingenting å frykte for fremtiden uten at vi glemmer hva Gud har gjort for oss i fortiden. Ja. Det synes jeg er et veldig fint sitat. Eivind, vi har ikke hørt stemmen din i dag. Har du det bra? Ja, det går fint det her. Ja, så fint. Vi vil gjerne ha noen kommentarer fra deg også, vet du. Ja, jeg tenkte litt på når det står, hadde et åk på meg. Sånn? Altså, tidligere, et par år siden, så tenkte jeg liksom, hva er et åk? Et åk er jo sånn som du ser hvis du to dyr trekker noe veldig tungt. Sånn? Så hvis det ene dyret ikke klarer å hvis det da blir svagt, så kan det sterke dyret ta mer av kraften. Sånn, så de tar det så mye som de klarer selv. Og når det blir for tungt, så kan det andre som har åket, kan ta kompensere for det du mangler. Så når vi tar Jesus sitt åk på oss, så når vi går den veien, og det blir for tungt for oss, så kan Jesus på en måte kompensere for oss. Mm. Sånn at, jeg vet ikke om av og til så føles det litt ut sånn som når dere har sett sånne mange folk som på en måte ber tunge ting. Og så sånne morsomme bilder da. Og så er det en sånn veldig lave person sånn som prøver å hjelpe med henne, så behenger han og dingler bein og ikke ned i bakken en gang. Altså, av og til så føles det nesten litt sånn. Så, sånn at det er ikke alltid vi klarer å dra seg veldig tungt, men vi kan få den hjelp som vi trenger. Ja. Det var veldig fint. Jeg har aldri hørt en sånn tanke om den der åket før, så det var veldig fint. En interessant betraktning om dette, vet du, det er at Jesus, han har jo
tok på seg sin, angående at han tok på seg menneskelig natur for å gjennomgå alt det som vi går gjennom og erfarer alt. Og det å erfare, og da har han også erfart det og så ikke klarer å bære byrden. Og det skjedde jo med når han skulle bære korset, vet du, og så etter hvert så segnet han om, vet du, og så måtte jo han Josef fra, nei, han, Simon fra Kyrene, så ble pekt ut og bære korset for ham. Ja. Opp til Golgata. Ja, sånn så det verset du sa, og husker jeg det på engelsk da, all ye that labor and are heavy laden, ja. Alle også er sletne og trenger hvile, sant? Altså, det ligger jo litt med at okay, vi ber vårt eget lass, ja. Mm. At, men kom heller til mitt åk, så kan jeg hjelpe deg og bære det. Mm. Men også så er det på en måte hans åk, sant? Altså, da går vi på en måte hans vei også. Da. Ja. Og bare for å fortsette på det du sa, Terje, var det vel, at Simon, han som bar korset for Jesus, så det var å si at det ble et velsignelse for han, at han overga seg til Kristus. Så når vi bærer åket, så vil det, hvilken parallell blir det? At da vil det lede oss nærmere Kristus, da. Enda har ikke jeg forstått noe av det. Altså, jeg har alltid vil spørre, og det gjør jeg nå igjen, er det åket, er det på åndelig sett, eller er det på det mellemmenneskelige plan, det er ment det åket. For når åket blir falske beskyldninger og lejnagtighed i årvis, ja, det er mellemmenneskeligt, men er det ment som åket på åndelig plan overfor Gud. Jeg er i vildrede med det der. Har du så mange tanker på det? Hva sier du? Nei, jeg spør om det er noen som har noen tanker for det. Ja, ja. Kan det være begge deler? Jo. Tenker et åk, det er, vi hadde noe som vi brukte, som vi kalte for børtre, utenom dere har hørt om det. Det var noe som du la over nakken, og så hadde du et tøy med en krok på hver side, slik at du kunne henge en bøtte på hver side og så bære vann. Og det var jo et åk, eller et børtre. Mm. Ja. Vi kalte det et åk også. Noen kalte det for åk. I Nord-Norge så kalte det for børtre. Det var jo fordi at du skulle kunne ta større vekt, altså bære mer. Men i Bibels forstand så er jo et åk en syndebyrde mer. Og når vi overlater tingene til Jesus, så er det jo at det er han som tar byrdene. Og han hjelper oss å bære byrdene. Og da blir byrdene lettere på en måte. Har du noen erfaring å dele med oss, Steiner, om hvordan Gud har hjulpet deg å båre til en byrde noen ganger? Jeg tar deg kanskje litt på sengen, holdt jeg på å si. Men jeg synes det er fint at vi kan dele erfaringer med hverandre, for da blir det liksom levende. Det husker man bedre enn en teori. Eller noen andre. Ja, men Steinar tenker på det, så det var for den tanken som jeg får etter det jeg hørte da fra Eivind, det var liksom at åke, det er jo noe som da nødvendigvis, hvis jeg går i tospann med en annen da, så det er jo ikke, jeg skal jo ikke overføre min styrke til Jesus. Så det er jo han som skal overføre sin styrke og kraft til meg. Mm-hmm. Så for meg så blir da åke et sted å hente kraft da, i den sammenhengen, for da får jeg hans kraft da. Det blir min tolkning da, ut fra det Eivind var inne på. Ja, da blir jo byrden lettere å bære. Mm, amen.
Så da er jo ikke åket noe som holder deg nede, og som gjør deg nedtrykt, og som gjør deg utslitt. Da er jo hans åk noe som skal gi oss kraft. Ja. Det gjør jo det. Ja. Mens de ingen styrke har gitt stor kraft. Jeg leste også denne uken her, det var veldig fint. Nå husker jeg ikke akkurat, men det handler med at når vi leser Guds ord, så gir det Gud anledning til å oppfylle det i oss. Altså ikke så det står at vi blir forvandlet ved beskuelse. Så det er jo der det skjer dette overnaturlige Kristus i oss, som da er et mysterium. At når vi tenker på Kristus, tenker på løftene, så blir vi forvandlet inn i det vi, når vi snakker, så blir vi forvandlet ved det vi sier. Altså da Jesus skapte, når Gud skapte via Jesus, han talte og det skjedde. Og det er jo litt sånn også, vi også skaper, Gud skaper noe i den andre personen som vi snakker til, og også i oss selv. Derfor så er det vel det at vi skal ta våre tanker til fange og vokte hva vi sier og alt dette her. Ja, hvis jeg kan få kommentere, hvis jeg fikk en tanke da, hvis du sammenligner det, vi har jo levd med Jesus en stund, så vi har jo på en måte fått en opplevelse av hvordan det er å gi livet over, og det å bli, det var jo et åk tidligere, før man ble frelst. Og det åket, det dro deg jo bare ned, og det ga deg jo ingen kraft og styrke. Så hvis jeg hadde stått og snakket med en person som ikke var frelst, som ikke kjente Jesus, som delte sine byrder, så kunne jeg jo si til det mennesket at du har et åk på dine skuldre som er av denne verden, og du klarer ikke å gi det styrke, du blir bare dratt ned av det, og du mister kraft. Men hvis du vil ta Jesus ut, Jesus, gå i åk med Jesus, ja, skal vi si, gå i åk med Jesus da, da vil du få kraft og styrke, men du må ikke gå i åk med verden, for at åk er jo to okser som går sammen. Så hvis du da går i åk med Jesus i stedet, da vil du hente kraft og styrke. Og det er jo da det vi aller fleste av oss har opplevd mer eller mindre opp igjennom, og som jeg virkelig tror, jeg tenker at det er en som person som ikke er fred, som du, i verden som du kunne snakket med om, så kunne han kanskje forstått hva du mente, fordi det åket som verden gir oss, det er tungt. Så, ja. Ja, hvis du da går gjennom vanskeligheter da, så går verste folk til, ofte hvertfall da, til psykologer. Og hva vil en psykolog gjøre? Nei, vi jo tvinger fram mer av det greiene der da, sikkert. Altså, ja. Snakke om disse tankene og gi mer næring til de tankene om, altså, ja, jeg har ikke aldri gått til psykolog, så jeg er ikke sikker på det, men... Nei, jeg har heller aldri vært en psykolog, men jeg har forstått, hvis jeg har forstått riktig da, at vi skal ha frem ting, grave langt ned deg og ha ut, og det gjør det jo ikke noe bedre. Så da minner de deg jo på det vonde som har måttet skje til deg, så jeg tenker at det må jo være motsatt løsning. Ja, altså for meg faktisk så ble det å gå i åk med Jesus, det ble... Nå som jeg har snakket om det, så kjenner jeg at det ble noe veldig, det ble noe som gir meg lystig da, noe som gir meg styrke. Fordi det er det det handler om på en måte da, å gå i åk og få den styrken som er der. Så det var positivt. Amen. At ikke det blir sånn nedtrykt av å gå i åk og det blir bare akk og ved. Det er jo ikke det det handler om, det er jo ikke det. Vær alltid glade, legg alle ting frem for Gud med takk og bønn, og den Guds fred som overgår all forstand skal bevare deres hjerter og tanker i Jesus Kristus. Jeg tenker hver dag nå skal jeg lære et skriftsted uten at hver dag. Og så plutselig så er dagen gått, og så har jeg ikke fått gjort det. Så det jeg tror jeg er veldig, veldig bra å kunne lære mer. Om det bare er små vers, for det kan hjelpe oss så ofte i dagliglivet med de tingene vi går gjennom. Ja, tilbake til deg, Eivind. Har du noen flere tanker å dele med oss? Ja, altså, dere nevnte jo litt dette her, om vi har noen erfaringer selv.
Og dette her, nå har jeg vært mye i rettssak og styr med barnefordeling og sånt siden 2019. Og da har jo vært en prøve i seg selv. Da å reflektere Gud sin karakter, Jesus sin karakter i mens det blir urettferdig behandlet, for å si det sånn. Og når jeg sitter der i rettssalen, så en ting som hjelper meg er at jeg tenker på at Jesus sitter atte med meg, at han er min advokat. Og når som sagt, det er jo mye falske anklager og sånt, og når det begynte å hagle inn på ting som ikke har noe med virkeligheten å gjøre, hadde til og med falt noen som var sakkyndig vittne til, og så er jeg ikke har snakket noe med, så ikke har snakket med gutten, så legger ut om hennes bekymringer, og sånn så at hun tror at det er relevant. Og da var det et vers som bare poppet opp i hovedet mitt hele tiden. At disse våpen som på en måte er rettet mot deg, det skal ikke, jeg husker ikke helt hva det var, no weapon formed against you shall prosper. Og det var som, og bare å vite at, jeg er sikker på at Gud var der, Jesus var der med meg, og fortelle meg ting, at ingenting som kommer mot meg skal vellykkes av det som er negativt. Og bare da gjorde det så mye enklere for meg til å holde roen, og bare stå der i fyr og flamme når alt kommer mot deg, og på en måte ikke reagere. For ofte hvis de reagerer for mye på falske ting, sant, så kan folk få inntrykk av at det kanskje var fordi det var noe med det. Og når hjertet er inne og holder på å hoppe ut av dunklet mye og på å hoppe ut, så hjelper det å feste øynene på Jesus. Amen. Ja, jeg var også i rettssak, det var ikke min rettssak da, men var min ex-husband, han, det ble alt for lang historie å fortelle, men i hvert fall så fikk han rettssak med meg rett etter at vi var gift. Så vi måtte jo sverge ved Gud at alt det vi sa var sant. Og det er interessant å se hvordan jeg med stenograf og kamera, hvordan Gud ga meg sånn ro. Altså jeg visste jeg hadde ikke gjort noe gært. Jeg hadde ikke gjort noe gært, og mannen min hadde ikke gjort noe gært. Slik at, så, og selv om vi tapte, så tenkte jeg, ok, men nå i ettertid, så ser jeg det at Gud leder alt til det beste. Men man ser ikke det når Gud tillater ting i livene våre, så ser vi ikke det at altså det er først når vi har kommet gjennom en vanskelighet at vi kan se, wow, takk Gud for at du lot det skje. Det er kanskje litt vanskelig for deg å tenke akkurat nå, da, Eivind. Men sånn var det i hvert fall den rettssaken som vi var igjennom. Ja, nei, altså jeg forstår det veldig bra. For sånn så jeg også, av og til så vet jeg ikke helt hva jeg skal gå for, sant? Og da, men så tar jeg den bønnen at det ikke som jeg vil, men som du vil. Og da er det ikke nødvendigvis at jeg får det jeg ville gjennom. Så sånn som jeg nå siste saken da, sånn som var nå rett før sommerferien, så gikk jo jeg for mye mer enn hva jeg fikk. Så, men jeg fikk jo mer enn hva vi hadde. Så nå, men og det er jo på en måte, det er jo ikke for egoistiske grunner, det er for å skjerme han fra dårlig innflytelse og sånne ting. Men og jeg tror kanskje det var Guds vilje at jeg ikke fikk akkurat det jeg gikk for, men at det var for jeg overlatte til Gud, og det føltes rett. Sånn sett. Så om jeg får se, nå har jeg jo hun anka på det, men vi får se om det kommer noe vei med det. Spurte du meg spørsmål da? Jeg fikk ikke helt med slutten. Hva sa du? Nei, altså, det er at det vi går for,
Men det er ikke alltid vi får det vi går for, sant? Hvis vi ber om at Guds vilje skjer. Men da som jeg sa helt på slutten, var at den saken som var nå i sommer, den har nå blitt anket. Da. Men så får vi se om vi kommer gjennom med anken eller ikke. Så, men det er på en måte å bare legge det i Guds hender, og da han har kontroll over dette. Og så er det jo ofte sånn at Gud griper inn helt sånn, liksom sånn når vi har oppgitt alt, og så han griper inn i siste sekund. Noen ganger så griper han inn med en gang, men mange ganger så griper han ut over at det tar lang tid for å teste vår tro og tillit og kjærlighet. Ja, og det er ofte akkurat på punktet der død ville gitt opp. Ja. Det er akkurat der han tar det videre. Og det er jo på en måte, altså hvis du ber om tålmodighet, ber om å få tålmodighet og sånn, sant? Så blir det ikke på magisk vis, og så er det, nå har du tålmodighet. Nei, da blir du satt på prøve. Da blir det pushet til ytterste ytter. Da blir det pushet så langt som du overhovedet klarer, helt til du er på vippekant til å gi opp. Og det er på den kanten der du lærer. Og det er på en måte samme som styrketrening, sant? Altså, hvis du skal bygge muskler, sant, så må du på en måte knuse muskelfiber for at det skal vekse seg større. Men på det, sier de, når du tar for eksempel løftet tungt 10 ganger, da, så har det på en måte ingen effekt på de 10 løftene der. Men når det er så tungt at du egentlig vil slutte, og du blir pushet deg gjennom de siste løftene, det er der du på en måte får styrken. Da. Det er da som gjør at du knuser fibrene og vil bygge deg sterkere. Og sånn er det med tålmodigheten også. Hvis du er innenfor i komfortzonen din, så bygger ikke du karakter, men den av det blir pushet helt til det ytterste, og du ville egentlig gitt opp for lenge siden. Så at, men det enda, det er det du på en måte, ja, det er der ja, den tålmodigheten vokser. Amen. Ja, men det er jo veldig fine ord på en måte, men tenker da sånn som på deg, Ellen, jeg vet ikke hvordan du sitter og tenker nå når du hører, vi snakker sånn som vi gjør. Hjelper det deg noen ting, eller er det liksom at du tenker på det virker ikke sånn for meg, eller hvordan tenker du liksom? Jo, absolutt, både det Bjørn sa og det Eivind sa, absolutt. For jeg har opplevd ganske mye den her uke, jeg er helt sånn sød i hodet, og en hel del er det for meg står med et vannglas. Når man ser på verden rundt sig. Så jeg synes absolut, at både det Eivind sagde og det Bjørn sagde for mig. Så tak for det her. Det ser ud som om du hadde Bibelen foran dig, Hege, og skulle sige noe. Nej, det var bare, jeg synes det var veldig fint at høre det Eivind delte med, hvordan han fik ro, når han da mediterte på, fikk et ord, ikke sant, fra Gud, men de våpen som smis mot deg skal ikke ha noen kraft. Så det synes jeg var veldig sterkt, og så kjente jeg at jeg fikk et ord til deg, Eivind. Og det er jo da Gud ga oss ikke motløshetsånd, men kraft og kjærlighet og sindighetsånd. Amen. Ja. Amen. Amen. Ja, men før, mens jeg enda nå har muligheten, da har dere lyst til å si til Ellen. Så sist når jeg hadde tema om tilgivelse, og litt som måten jeg formulerte meg på, det var litt, ifra mitt synspunkt, så tenkte jeg at dette var mot fienden som er ut forbi. Men hvis det er en fiende inn forbi, der du ikke får noe pause eller hvile ifra, så på en måte
kan da dra veldig mye kraft ut av deg. Altså, nå vet jeg ikke hva du, Ellen, er oppe i. Ja. Men i hvert fall min situasjon, så, sånn jeg formulerte meg, så, så er på en måte fienden da, i hermetegn. Den er på en måte ut forbi. Så hjemme, ja, så får jeg ro og fred. Ja. Og dette her med snakket om at hvis den tar ting til seg, sant, så er det gjerne stolthet, sier det. Men en ting annet er hvis en lever med noen som bare hele tiden konstant presser deg ned. Så selv om du tilgir deg, selv om du ikke blir nag, nei, så vil du da dra energien ut av deg. Ja. Og du sitter der helt maktesløs. Ja. Så jeg vil egentlig beklage litt i denne måten jeg formulerte meg. For i mitt hoved så tenkte jeg på et scenario der fienden var ut forbi. Men nå vet jeg ikke hvordan det var for deg. Så jeg vil håpe at jeg ikke umotiverte deg med det du står oppi. For jeg har igjen vært hun jeg kjemper mot. Jeg har jo bodd sammen med hun, men da var jeg også før jeg ble kristen. Da. Men jeg har aldri vært så langt nede i hele mitt liv som jeg var sammen med hun. For det var tåkelegging, det var løgn, det var beskyldning for alt mulig jeg ikke hadde gjort. Dette var en konstant hele tiden. Og uansett hvor mye en tilgir, hvor mye en ikke blir naget av det, så drar det på å leve i en sånn konflikt, drar alle livskrafter ut av deg. Jeg måtte bare til slutt komme meg vekk derfra. Så, ja. Ja, det lyder jo for meg som en tydelig personlighetsforstyrrelse hos henne. Ja. Og som sagt, da, jeg tror Satan kan putte folk i livet vårt, og igjen Gud tillater det. Ja. Men som sagt, jeg har ikke så mange gode råd til deg i din situasjon hvis det er innenfor porten, for det var noe jeg trevde godt med selv. Så. Ja. Nei, jeg kan også, har også en erfaring jeg kan dele fra noen år tilbake fra jobben. Og det var det at jeg hadde en sjef, som, eller to sjefer, vet du, som var litt veldig sånn, egentlig så tror jeg ikke det var at det var, men det var liksom måten de var på, vet du, og deres personlighet og min personlighet så klasjer litt. De var veldig sånn pågående og sånt, og ville ha ting gjort fort, mens jeg er litt mer sånn melankolsk. Og det som skjedde, vet du, det var at det var en, liksom, det var tid, det var veldig travelt, og så ble jeg bedt om å gjøre noe, vet du, og gjøre det fort, og det ble så, det var sånn at jeg ble, at det bedførte at jeg ble prest, ble så presset at jeg gjorde at jeg faktisk gjorde en ganske stor feil da. Men i hvert fall så medførte det at jeg hadde veldig store psykiske problemer ganske langvarig. Og så sånn i 2014, vet du, så sa han sjefen opp da, vet du, og så fikk jeg en annen sjef, og da ble situasjonen helt annen. Så det var også et Guds utfrielse, altså. Så det med å være under konstant press, vet du, sånt dag, vet du, det kan jeg også skrive under på, tappe på krefter. Ja. Jeg kan jo se veldig stor forskjell i deg da, Terje,
Du sier at du er melankolsk, og det er det jo bare du som vet, men jeg ser jo veldig stor forskjell at det er så godt å se smilet ditt nå, altså du hviler, altså du har jo hatt en veldig fin erfaring med Kristus. Ja, det har jeg absolutt. Og så det er jeg veldig takknemlig for. Ja. Var det noe annet du hadde på som du ville dele med oss ellers fra skriften, Terje? Jeg avbrøt deg i det du leste. Var det noe mer du tenkte du ville dele og ta av? Jeg kunne jo tenkt meg å bare lese salme 91. Den kunne være grei å lese gjennom. Mm-hmm. 90. Salme 91, ja. Men. Jeg må bare først finne det. Den er det jo mange som har prøvd å lære utenat, inkludert ja. Meg, med å repetere den igjen, for den er Gud god å ha i hjertet. Ja. Jeg klarte også på et tidspunkt å ta den utenat, altså, men du må liksom, det er godt en stund, vet du, så må du lære den på nytt igjen. Ja. Den som bor i den høyeste skjul skal hvile under den allmektige skygge. Jeg vil si om Herren. Han er min tilflukt og min festning, min Gud. Jeg vil sette min lit til ham. Sannelig, han skal fri deg ut fra fuglefangeren snare og fra ødeleggende pest. Med sine fjær skal han dekke deg, og under hans vinger skal du finne tilflukt. Hans sannhet skal være ditt skjold og ditt vern. Du skal ikke frykte for nattens redsler, eller for pilen som flyr om dagen. Heller ikke for pest som brer seg i mørket, eller for sorten som legger øde på høylys dag. Om 1000 faller ved din side, og 10 000 ved din høyre hånd, de nærmer det seg ikke. Du skal bare se på med dine øyne og se de ugudeliges lønn. Du har gjort Herren, han som er min tilflukt, ja, den høyeste til en bolig. Derfor skal ikke noe ondt ramme deg. Ingen plage skal komme nær ditt telt. Og han skal gi sine englers befaling om deg, så de bevarer deg på alle dine veier. På sine hender skal de bære deg, så du ikke støter din fot mot noe stein. På løve og kobra skal du trå. Du skal trampe ungløven og slangen under fot. Fordi han er meg hengiven, skal jeg utfri ham. Jeg skal sette ham høyt opp i trygghet, for han kjenner mitt navn. Han skal påkalle meg, og jeg skal svare ham. Jeg skal være med ham i trengsel. Jeg skal utfri ham og ære ham. Med langt liv skal jeg mette ham og la ham se min frelse. Amen. Amen. Jeg synes det var en veldig god avslutning på vårt lille møte i dag. Og så vet du hva, sist uke så snakket jo du og jeg sammen, Bjørn Ole. Og kanskje vi kan bare avslutte med, jeg vet ikke om du føler deg inspirert for å bruke det uttrykket, til at vi kan snakke litt om det. Husker du hva vi tok opp sist gang? Du stilte en del spørsmål om... forskjellige meninger om forskjellige ting, var det ikke det? Nå husker jeg ikke helt, men kanskje vi kan ta en liten annonsering hva vi skal ta opp neste gang? Ja. Nei, jeg husker to ting som jeg snakket om, fordi jeg går og tenker veldig mye på lovsang om dagen, fordi det er veldig sånn forvirrende for meg noen ganger, og så forstår jeg egentlig hva som er, for å kalle det Jesus-yoga, da, og hva som er lovsang. For det er helt åpenbart at man kan prise Gud med sine lepper, mens ditt hjerte er langt borte fra meg. Så det er fullt mulig å prise Gud, og så stå og synge, og man kan holde på, og man kan leve et liv fullt i synd, da, samtidig i menigheten. Det er det helt, jeg er helt tydelig. Så
Så lovsang har jo da ikke så mye med sangen å gjøre, men den har med hjertet å gjøre da. Så det er jo ikke noe jeg, tema jeg spesielt er innvidd i å snakke så mye om eller sånn, men jeg liksom, ja, vi må gå i dybden kanskje av hvordan lovsangen er i hjertet og hva det handler om. For det er klart, lovsangen var det som bar meg og som hjalp meg når jeg ble frelst, for det var jo det som gjorde at jeg var en atmosfære av nettopp lovsang, som gjorde at jeg klarte å leve et liv og forme mitt liv til et Kristusbilde og til å bli fri fra ting i livet mitt. Så det er veldig viktig. Og så har du da kontraster innenfor adventistene, hvor det går fra det ene fløyen til det andre da. Og så var det bare så vidt inne på dette her som hadde med ekte gudsfrykt å gjøre da. Fordi i det gamle testamentet så er jo Gud veldig, da kom jo dommen veldig umiddelbart på menneskene som var ulydige, og det var veldig tydelige signaler når de hadde gjort opprør da. Mens i dag så får vi ikke de tydelige signalene når vi har gjort opprør. Vi kan gå rundt i opprør, og det er ingen som kommer med noe til, ingen menneske som kommer til oss eller noen ting. Og det er klart, og det er veldig lett at vi tar lett på små syndere liv og sånne ting, fordi det er ikke et klima for å hjelpe hverandre. Altså til å, jeg skal ransake meg selv, men samtidig så er Guds leme bygd opp på den måten at vi trenger hjelp av våre søsken for å få lys da, på svakheter i livet som jeg trenger å jobbe med, fordi jeg opplever det som veldig sterkt når jeg får grei beskjed, altså en kall en spade opp en spade i fleisen av noen, så er det den beste oppvåkningen jeg får da. For da skjønner jeg at nå har jeg gått over linja, sagt noe dumt eller gjort noe feil. Mens vi lever i et samfunn hvor vi skal bare hele tiden komme det gode og komme med strykende fine ting, så jeg føler at gudsfrykten blir borte i noe av det, fordi det, så det var vel de to tingene der jeg bare kom med noen, hadde gått med litt selv da. Mm, ja. Ja, men det er jo et viktig tema det, så det ser vi frem til, Bjørn, at vi kan gå litt i dybden der. Ja, nå kupper du det da, og så sier du at sånn blir det, så det er greit. Ja, men det er fint, da har vi planer for neste lørdag. Ja, da vil du tenke på neste lørdag nå, så det er greit det. Mm. Jeg regner med at det jeg ikke skal, så det går bra, vi sier det sånn. Takk. Nå hadde vi akkurat besøk her fra New Zealand, han gikk ut igjen, for han skjønte jo at vi snakket norsk. Så hvordan han visste at vi hadde møte nå, det er jo forunderlig, men ja. Nei, men Terje, kanskje du har lyst til å ha avslutningsbønnen med oss? Ja. Amen. Kjære gode far, takk for denne sabbaten som du har gitt oss, og takk for at vi kan ha ha spesielt samfunn med deg, og at du og takke for hvilen vi har i din sønn Jesus Kristus, og takke for at du Jesus tok på deg alle våre synder og misgjerninger, og at du har betalt prisen, og at vi kan ha og så bør du gi oss av din hellige ånd og fylle oss med den freden som og jeg takker for at vi har mottatt det, og må du hjelpe oss til å holde blikket og feste på deg og takk. Og så ber jeg også at du ser til hver en av oss resten av dagen og det uka som kommer. Og la oss få høre deg til å vandre i dine gjerninger og at du bruker oss i din tjeneste.
Takk og priset deg i Jesu navn. Amen.